da er vi på vei inn til en MK, så bare følg på her. Her sitter dem da, så da skal vi inn til time. Her er dem ute. Hei! Ja, sitter du med matten deres oppe? Vi skal... Nei, sitter du og leser nå igjen? Det er jo veldig fint det, men akkurat nå så skal vi faktisk skrive. Så det er veldig fint om dere kan legge bort bøkene deres. Så legg bort bøkene deres nå, det greia. Takk. Så går det inn på Twitter, og så går det inn på profilen til Frode Grytten. Når en MK har friminutt, så merker jeg at jeg blir litt skeptisk. Egentlig litt småredd for å bli trampet ned. Ja, her ser vi biblioteket, og her er det jo så mange elever som leser og leser. Nå har de nesten tatt helt overhånd her. De har jo begynt å sitte på telt, de har jo blitt helt bananas på lesing. Og så ditt. Yes, da flytter vi inn. Kom igjen. Jeg føler samholdet i klassen har blitt veldig bra, siden vi har alle samme interesse. Og det er bøker. Det er jo bare svart og hvitt som du skal lese og forstå. Før så jeg det bare som tekst, men etter at vi begynte på MK så har det blitt liksom... skapt mer bilder i hodet og sånt. Yes, da er det boksafari, dere. Ja! Da vi startet med et leseprosjekt for en tid tilbake, så visste jeg jo at det skulle bli en suksess, men at det skulle bli så populært, det hadde jeg ikke tenkt meg. Med en gang jeg oppdaget liksom, å lese bøker, så var det... Jeg bare husker at det var liksom, som om en helt ny verden åpnet seg for meg. Og hele klassen er jo veldig glad til å lese også, og det gjør jo at man selv blir glad i å lese, så er det veldig bra. Klarer du mer, Anne? Alt som kan leses, leser vi. De leser jo hele tiden. Det er jo umulig å få dem til å gjøre noe annet. Så når vi skal skrive noe eller svare på noen oppgaver, så de klarer jo ikke å løsrive seg fra boka. Og det er jo et problem. Nei, jeg skjønner ikke hvordan Megan Fredrik var blir, ja. Dette går ikke anhenger, altså. Nå må du ta slutt. Stabel på stabel! Yes, morgen. Da er det 8 timer til boken kommer ut. Så, ha med ditt oppvarmingsstopp. Nei, altså, den klassen her må jo være perfekt som juryklasse til Ungdommens kritikerpris, fordi de leser jo helt ekstremt mye. Det har aldri vært borte i en så lesende klasse. Så at de har kapasitet til å lese 8 bøker hver seg, det er ikke tvil om. Så jeg føler at det er veldig bra at norsklæreren vår meldte oss på det her, da. Fordi det er jo helt midt i blinken for oss. Men dere, nå må dere begynne å jobbe. Legg bort de bøkene deres og ta opp merkene, for dere må begynne å skrive nå. Det er ikke vekk.